Alright, god morgen, god dag og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så jeg tilbake med en helt ny video. Vi tilbake på YouTubers Life, som dere sikkert kan se. For jeg starter vel, skal jeg bare ta og legge meg i senga, og så skal jeg bare gjøre klar at jeg skal spise litt annet, så jeg får opp alle lyspærene. Time to move, definitely. This house is getting too small for you. As long as you live here, you won't earn any experience. Ok. For yes, som dere kan se også, så har jeg tatt og spilt litt off-cam. Jeg har nå kommet til 40.000 abonnenter, og 386.375 visninger. Så det er helt sinnssykt. Det som er enda mer sinnssykt, er på hvor ekstremt etterlengta det spillet her er. Det er helt insane hvor mye dere spørter deg. På Snapchat, Instagram, Minecraft, jeg spiller PPRs på PPRs, men det er liksom, det er helt sinnssykt. Så spør dere etter spill, selvfølgelig så skal jeg spille det. Så yes da, skal vi se nå, vi har 703 dollar, og vi er nå her på Your Parents Home. Jeg trenger ikke å betale noe, her er alt gratis. Så det jeg skal ta, så går gjennom tasks. I like what I say, talking about the first thing that's go through my head is great, and upplevde vlogg. Ok, en vlogg vet jeg ikke på hvordan jeg kan lage. The friend of my friend, skal vi se, you're so outgoing that making a certain amount of friends is easy for you. Det er veldig kult. Online chat, you love texting, send or accept a chat request or a certain number of times. Ok, sweet. Skal vi se nå, vi skal gå på telefonen vår, så skal vi se på hvordan vi kan ta oss og flytte ut. Den testdaten her også, den må vi ta og øve litt mer på. Her venner, og her har vi notifications. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kan gjøre det. Orders og share apartment, der vet du. Få 160 for det depo, ok. Dette er avsett å pay the monthly rent in a new apartment, ok. Skal vi se her nå, your home, skal vi se her nå. Her kan vi move, her kan vi bevege på oss. Ok, så dette er da en studentbolig. Den koster 80 dollar i måneden. Internetten er 3 megabyte per second raskere. Det er 1 workspace. Mat må betale selv. Study. Jeg kan ikke studere. Jeg kan ikke studere. Ok, vet du hva vi skal ta og gjøre? Vi skal ta og vente her nå. Testen her nå, den er, skal vi se, den er april 30. Det er 10 dager til, det går sånn i YouTubers Life. Så vi skal ta nå og studere. Og så må vi ta og gå på shopping, for jeg trenger en del nytt spill. Jeg har to andre spill også. En ting jeg så skal gjøre også, det er å ta og sjekke ut et nytt spill. For jeg fikk tilsendt et spill her. Jeg husker ikke når det var når jeg fikk et spill her tilsendt. Det var sikkert før jeg dro til Spania. Altså nå snakker jeg in real life. Men jeg tror det var til en konsol, tror jeg. Så det har jeg ikke. Men Amazing On har sikkert en del spill. Her har de Call of Duty, det har jeg. Urban Donkey, det har jeg ikke. Og så har vi Beautiful Cheese. Beautiful cheese, faktisk. Ok. Vi kjøper i alle fall det. Sånn, da har vi gjort det. Og så skal jeg gå her nå, choose game. Og så ser vi på, ja vet du, det er til X-Boys. Eller en sånn Xbox. Ok, vi kaller det bare Xbox. Buy console. Kommer koste da? Kommer koste en Xbox? Honey PlayStudios. 166. Det er ganske dyrt for den, men vet du, jeg tror vi venter med å kjøpe sånne spill. Nå skal jeg ta og lage en ny video av det her spillet som heter Beautiful Cheese. Det var egentlig ganske lettis og ganske artig navn. Vi tar og spiller et gameplay. Jeg tar ikke noe som first person eller første gang-ish. Stasjon 1, low resolution. Jeg vil ha høy! Filter, ikke noe filter. Ok, og da vet du, continue. Ok, beautiful cheese gameplay. This is what beautiful cheese is all about. Ok, det her tror jeg kan bli en egentlig ganske snår titel, men vi får se hva som kommer til å skje nå. Jeg blir veldig spent selv her nå på hva egentlig hva som spillet her er. Ok, det er tydeligvis et eventuspill, ja. Skal vi se, game scene, wave hello, dancing routine, music intro. Vi skal ta en liten music intro, så vi liksom er litt sånn, har litt musikk der også. Loading screen with advice, den er bare litt sånn, ok, den tror jeg kan passe ganske fint her. Nå har vi, det er 5 scener her, vi har 13 lyspar igjen, så nå må vi være smart. You find an easter egg, happy expression. Ok, det blir bra. Det blir veldig, veldig bra. Ser også at jeg må oppdatert her også. Main menu. Vi tror vi skal ta og bruke en funny comment her.
Den er litt sånn artig. Den er sånn litt sånn artig comment, egentlig. A summary of the game is displayed. Outro with logo. Det har vært ganske tøft. Det har vært ganske kult. Ok, da kan vi gå på neste her nå, og så er det over til editinga. Å nei, nå ser jeg PC-en igjen på høyre siden her nå, at den, nei, har blitt ødelagt. PC-en vår har blitt ødelagt. Sør nå. Ok, vi tar den her, og så tar vi den. Nå har vi ikke en som matcher opp der, så derfor må jeg ta og... Kan jeg egentlig gjøre sånn her? Kan jeg egentlig drite den her? Jeg kan gjøre det, ok. Add title, grid og soft. Jeg kan ta for å bare si ha det bra til den her. Kjempebra, 306 EV quality. Det er insane editing på 627. Det sier meg egentlig ingen verdens ting, men det tror jeg er veldig, veldig bra. Her også, vi kommer, vet du, vi... Ah, så bra. Publish video, og nå må vi ta for å reparere den her også. Skal vi se hva mor har å si. Oi! If you don't start studying someday, I'm going to ground you. Don't come crying when I do. Oh, shit. Ok, vet du, jeg skal høre på mora mi. Jeg skal ta og studere litt nå, mens denne videoen tar og eksporter. Hvordan er det der, da? Han fikk 3 dislike. Er du seriøst syk? Si comment. Wonder who thinks the YouTuber. How what the... I'd rather not wasting my time watching who is... Hvorfor sier man at det er dårlig ditt da? Altså, alle sammen, det fungerte jo. What? Nei, vet du, gå og legg dere. Herregud, det her går ikke. Gå og legg dere. Det her var... Nei. Det her er ikke akseptabelt, altså. Det her er ikke akseptabelt. Herregud. Vi får en del visninger, så det her da. Vi skal ta og klikke på pluss her nå. Det her er... Det her er per dag, ja. Ok. Her skjer... Ah, ok. Promote. Vi må ta og spread the word. Vi må ta og så gjør det. Her også, ja. Skal vi se. De kommer. Spillene kommer, altså. De gjør det. Men vi skal ta og studere, for vi må ha en bra karakter på det her, altså. Skole, det er veldig, veldig viktig. Og der blir lastet opp. Og da fikk... Ok, ok, ja. Ok. Jeg studerer enough this week. Ok. Vi har studert nok i uka her, vi. Da vil jeg si at vi har faktisk... Åja, vi er helt... Åja, ok, vi er faktisk helt... Åja, ok. Supert. Vi fikk en liten sånn task her av vennene. Vi skal ta og lage et lite spill for oss. Eller vi skal ta og lage en video for oss som heter Clan Wars. Så kommer vi til april 26. Vi skal ta en first expression av den. Bare for å se hvordan det er. Jeg gjorde det en gang, og da fikk jeg ekstremt... Da, vet du, ok. Skal vi se. Wow. This have... This must be the world's best... Game. Clan Wars gameplay. Clan Wars first impressions. Ok, det tror jeg fungerer. Det tror jeg fungerer. Det blir rett frem, men vi ser det. Her også, denne videoen gikk jo egentlig ganske bra. Fikk 10.000 visninger, veldig lett. Ok, kjøpte nytt game. Vi sier... Hva skal vi gjøre? Dancing greeting. Vi tar det. Vi må være litt sånn, vi er litt oppi der, vi må ha litt mer energi, og det her må gå bra. Time before starting a game. Infinite comment. You leveled up. Stone video. Vi kan ikke ta den akkurat nå. Vi må ta en professional comment der, tror jeg. Den prøver jeg å passe inn, i alle fall der. Og så har vi en cutscene. Hvor vi tar en litt sånn funny comment. Dette var litt sånn, det må være sånn cutting som er litt sånn artig. Vi må gjøre litt sånn narr av det jeg må si. Da tror jeg det kan bli ganske artig. Og plot twist, og da tar vi litt fade to black. Jo, det er egentlig også bra det her, men vi tar en fade to black. Siden vi har en del lyspæra. Alright, next. Starter man her. Og så kjører vi på med nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5. Add title, vi tar et litt soft focus her. Så grader vi, og så der, og da process. Content på 92, den her, og ny rekord på videokvalitet, det er veldig bra, og på 780, herre Jesus, fred, Gud, allværmann. Og den er på 96, den er nettopp på 100, den her videoen må bare gå bra, herregud, alle sammen, ny level, interessen, å fy steike. Wow, ok, det her tror jeg kan gå virkelig bra. Before, åja, ok, ja, selvfølgelig. Sweet, det her må jeg virkelig, åh, det her kommer til å bli så bra, det her kommer til å bli legendarisk. Det her kommer til å bli så bra, vi skal ta og legge oss i senga, så skal vi ta og søv i dag, så, ok, nå er eksamen, eller prøve i det der. Åh, sweet, altså, kjempekult, kjempekult. Det er 6000 visninger, ja, det er sykt, altså, nå skal vi ha eksamen, og jeg har øvd sånn pokkeren, som bare det, nå, åja, ok, det her kommer venninna mi, nå er jeg veldig spent på hva hun...
Fikk en A+, en 6+, det er så sweet. Ah, det er så sweet, accept. Ah, ja, det er deilig. Men jeg er mer spent på her, altså, den her, det er jeg mer spent på. What's up, etter partner, beklager, men jeg fester ikke hver helg, beklager, det synes jeg er bare teit. Konstruktiv, tar den her vi. Vi tar oss og gjør det. Alright, men nå kommer mora. Nei, de har krasjet. de har krasjet. De har krasjet. De krasjet. Ok, de gjorde det. Skal vi se om hvis jeg tar og... Hvis jeg tar noe og eat. Så gikk det bra med det. Da gikk det bra. Litt artig da, men nå av alle fall kan vi ta og flytte ut. Så med en gang vi har fått tilbake reaksjonene på denne videoen her, så kan vi ta og flytte ut til et nytt... a new apartment. Supert. Og der ja, ok. Elvis video. I can't believe it's... Åh, de er så dårlige. De er så slemme. Vi får klemme av mora våre og si a perfect score, I please. Sweet. 50 kroner på det også. Men vet du, 7000 allerede, hva i svarte vi tar og promoter videoen her, det må vi ta oss og gjøre. Denne videoen skal gå bra. Det må gå bra. 13000 allerede på andre dagen, det er sykt. 17, ok, nå gikk litt nedover. 18, 19, 20, vet du, det her videoen her tror jeg, det her var bra altså, det her var virkelig imponerende. Det her var bra. Ned, snart til halvveis, vi har 30000. Så stilig, det her er kult. Vi må ta, og nå skal vi i hvert fall ta og flytte ut. Skal vi ta og gjøre your home, move. Nå tar vi flyttet unna, vet du. Goodbye, mother. Her, vet du, bye bye, mom. Achievement fikk jeg der på Steam. Og da, vet du, skjer den leiligheten her. Så stilig. Hvor deilig. Here in my, in this room, I found out that I could really make a living for YouTube. Så jeg devoted myself to it and I reached 5000. Mhm. I was already at my new apartment. Sant det! Ok. Ok, så nå kan vi ta noen kurs i videoredigering og sånn på spillet her. Dette blir bare bedre og bedre og bedre. Dette blir bare bedre og bedre. Dette blir bare, vet du, jeg gleder meg så mye til å fortsette å spille og hele. Så bra. Så bra, gå shopping nå, faktisk ta og handle mat. Vi handler mat på PC-en, vi handler, ok, YouTubers life, ja. Handler mat på PC-en. Ok. Vi handler mat på PC-en, det fungerer sikkert også. I already was really on the room, what's getting to my, I need some bigger. Two room, monthly cost 320, sør nå. Vi gjør det, vi flytter ut. Vi flyttet ut en gang til. Vi flyttet ut til et lite rom, men nå tar vi et stort rom for oss selv. Fy steike. Hvis det er sånn her å være en YouTuber, så... Herre Jesus, ja da, en awesome apartment. Ja, skjer dere her da. Wow, virkelig, wow. Jeg er sjokkert. Wow, steike. My own YouTube team, I have the first club. Ja, det her blir bare stillere og stillere. Se dere syke greiene her. Så fett. Vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Det er sykt artig å spille YouTubers life. Fy søren nå, det er helt sinnssykt. Og ting blir bare så bedre nå. Ting, se her, det her er bare sykt. Det er bare den feteste kåken, tror jeg, i hele byen jeg bor i. Super sweet. Så da må jeg si tusen takk for å se på videoen. Jeg håper virkelig at du likte den. Ta gjerne og vis deg støtte med å legge en tommel opp. Ta gjerne og legge en kommentar. Ta gjerne og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Så
får du ta finalen på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukernavn på skjermen, og linka er i beskrivelsen, så ta gjerne og sjekk meg ut der. Så får du ha en riktig god dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok, peace out.